og pikkelute ting I morgen. Vi framhaldi av hvis vi ikke liva god verd og rønt, og rettvis, og årsins gerarar til dagligt, så god ikke avhover og jokkara lovsange. Han stinkar for hånden hvis vi gjerra kan oppta og latast vera nekka som vi ikke annars. Til nu vi til samkomne, nu skulle vi hinne suttjokken, så det for mannen. Og gjerst du tunnar gaugjer til at tunnar tasken du gjerst, hva det er, fyrir mannen, så det langt finnes du na lønn. Du gjør det for å få høyra mannen til det som du fast. Det var langt tid opp lønnsuna, sier Jesus om fariseerne som var slutjer hyklare som at det er. Det ikke løy, det ikke snedot at det som sier seg være frugjørt, ikke under sånne her gamle astvart. Vi er undan videre frøy, og vi til bøkstæren dreper anden til livande, sier det. Det var standard, det slett ikke, sammen enn jo jeg skilja det slett ikke. Det var ikke vel. Så er det ferden undan årsins myndeløyga. Og først undan årsins myndeløyga, og skal du ikke han, så er det slett ikke under andans myndeløyga heldur. Er det under nøkren anda, så er det under satans anda. Eller er det bare stinkande kjøtt? Det er det som er oppnå vi. Jeg har en kallar anda lovsøkjen for ljau. Ljau. Og lykka som til at hvis du hever nøygaver, men ikke hever sannan kærløyga som er velvilt, hvis du hever nøygaver og kanst alt dette her, profetera og tale tungur, og tøya og flytta fjall, men ikke hever velvilt, så du ikke. Du en klinkande bjalla. Du et innan tømt huim, og du farst ikke fyrir det. Du slett ikke sannur. Og det håndalig det her at leser man Matteus 6, 21, så færre mennesker kommer fram for Jesus at de øyne deg og sier at jeg har gjort mektig under. Men han sier, jeg har aldri kjent deg. Færre borste fra meg tid som kvæt. Virka misgjør. Det var jo en frukt av nøye øynans bådskapen til Adolamannen og Feremannen og Joseph Prince og Auge Alekjør i Norra. Skrytjer atlan godsøtta ur hjørstunden av de tryggvande, og det halta til at nøyen er så stor her onga granser. Jeg kan gjøre kvette vid, jeg er annars blevet virkelig trøyt av som mannen som savnar i stålen her, at han og lyser blæge. Dimmene. Jeg får bare slippe meg av igjen nå alltid. Det gjør han ikke. Jeg kan ikke missa frelsen allikevel. Det er lika mye god så nøye. Jeg gjør det bare etter nå, så gjør jeg det bare. Hehehe. Så er ungen gods og at det er ungen alvare. Ungen øtte fyrir at gjera rengt at det skulle finne fylgjer, og til færfylgjer. Og tar som kommer få strengast og refsing av Guds hånd til å være falsklærere nir. Det stendig skriva være til fager fralærere, til at vi skulle få tess strengare døm. Strengare døm. Snart ikke så at God ikke kan døma sitt folk. Ditt fralærere og Guds møgnjød, og ikke løye rattan ved, så få tid en strengare døm enn de som ditt løyto ut av vennen, dola mæveren og fere mæveren.
og som fylgja tåra føtasporum. Her som det stendur til Johannes at god feir hever lite, eller jeg vet ikke hvordan Victor sa Bibelen sier. Han har givet sinnen atlan daumen. King James Bibelen sier, committed all judgment unto the Son. The Father himself judgeth no man, but hath committed all judgment unto the Son. Færen sjálfur dømur ongan mann, men hever lite sinnen og atlan daum til. Så ta i daumur verir intur, ta det sonren som dømer Guds vegna. Så sonren god. Og så sier det til at Gud kan ikke døma. Så det blinder, ordblinder, de tog ikke lese. Det Gud viser til menneskene i Nye Testamentet at han dømte folk. Folk som ikke var røyligt. Hvis det ikke du har suttet til og vite til og minnast onkur støy her som det hendte, så det avvidande. Og fullstendig blinder. Det var menn som hadde fylst oss ved Paulus som han ikke sa fører. Han sette derfra. Og menn som hadde fyllt honom et avvis, men som var faren til dømes Demas. Ja, tar førfra. Og det var høyla møgnigheter som byrja i andan men som førfra gledebådskapen og som tog fotlo fra Kristi, og Kristus kom han ikke gagna dem. Det var fallne fra Kristi, fallne ur nøyene. Hvordan kan du falla fra og falla ur, utan du fyrst størst ui? Og hva merker det stand i nøyene og stand i Kristi? Til å være en lærersvåner og fredstur. Hva merker det så å falla fra? Til å være kommet ur at du er ikke langer ui. Kristus kom han ikke gagna dem. Hver? Hver ikke her et lo i evnløkene. Det sier seg selv. Men det ikke fyrir en babsahøyte. Det som vi skulle komme inn til, skal gjøre kjøttet av morgen, det det. Hvert vil Gud sutja tja en falske som blivit dolma og svirra, og som hvers hjärsta egentlig lengt vekk, og alt tess Guds tilbyan berst en stor komedie. Det bare larmor og kjøtligt gass, alt sammen alt. Hvordan skulle det, hvordan skulle det, hvordan må det for halda seg? Hvordan skulle det grupa tingene i an for å komme atter? Jesus sier i oppenberingen i en av møgnasbrøvene at gjer til fyrre verskene som tar fattelen fra, til fyrre verskene. Hvordan var det at du var noe frelstur? Du ville bia. Jeg minns da jeg var noe frelstur i 6 at vi bor i Sjømashavnen, så var ungdommer her, og var det 5 sammen, så kom ungdommen og bia, du vet, det tar alt frelst. Og så rundet vi da opp på kameret som og hadde en bønnerstund, og så skulle vi møtes til kveld, ja, vi får ut av Toftavatten. Bia, og så bau, øyn etter øyn etter øyn etter øyn. Var vi tjej, så var tjej bønner, alt bau. Stått, ærligt og satt fra hjertanen. Hvis man vil at Gud skal komme seg nær, så skal man bodja seg
Ei mykja seg. Og hvis man vil at man, hvis man ønsker og tror at det er gode, at vi skulle, vi kjenner åken, vi skulle halda møte, weekendmøte, så er det ikke nok å bare si at det er bifyrsen her, hver sin leie. Nei. Hvis de skulle halda weekendmøte eller en møteserie om 2 måneder, og til en balker av falskjøp, møtest så øyna for eller tvær for vikuna til bønar møte fyrhesten her. Og beie innelige, ærlige, og gløyme til å sang. Sinj ein sang og en 18 år, og beie så og i 3 kvarter. Hvis det er 20 folk, det var ikke. Beie, og ikke det rævelige, beie. Hvor kunne du ikke atføre nere knæ? Jeg røyne, da jeg har mine bønner som tror måten der, jeg vil være åpen for i andan og høylig, anker du sier han, du skal ei mye det. For nye, bøykte, så gjør jeg det. Kanskje ikke alltid, men det røyne jeg gjør det. Onkel du er det bare lukka som at det er alltid ordet, her alt vårt, han er sånn her, og hensene er bare oppi alla tøyna, og i pryser bare, og tatsi. Og en lenga takkar bøn, og så munni innskjer, og så tunker, og så kanskje en tøying, og alt det her. Vil man heva til at God skal virka i sinne mytto kollektivt, så må man kunna møtast kollektivt, og kollektivt bia God møta seg i sinne mytto kollektivt. Han veteren er ble frelstur i 1946. Ta heie en bølger av folket bei av Tofton, Glyvron og Ritevik møtst, og i 6 viker Aren møteserien skulle være, øyne fra vikene til bøn. Jeg minnes det vel, altså, hva er det her? Nei, det er bia for misjonsvikene, og det er bau, og Guds ande for å virke. Det kom eldre i. Det kom vetjing. Trus ungdommer blir flester. Hei, det er noe bønna gjøre, det er alt vi bønna gjøre. Ikke annet. Det er ikke vi noe instrumenter gjøre, eller noe sang, eller noe framførsel, eller noe organisering av nøkkelslegi. Det er vi til at man er akkallet god og i ærlighet og sannhet, og be han virka, og han gjør det. Grunnleggende er at man skal være sannur. Sannur. Ærligur. Hever du synd? Ja, denne. Hever du noe utstand av den ekran, gjør det opp. Livet du er røyelig, er alt leislete tjatt der. Hikker du og luster etter ting som du ikke burde, er undrest. Nek tryggvandet som er suttje, utdrapstendet fra og til ta køyren alt skrampel og ta høyre det slett ikke. Eller ta lust etter du, og ta for inn i øyra og ut deg. Ta undrest iver. Det har vi slett ikke kunnet. Sørste 12 år har vi slett ikke gjort nekka tulligt. Jeg slett ikke lyst til nøkkelsnålen. For det første har vi slett ikke tøy til det. Og tar man ætskilder fra slukken lorste, så ser man hvordan skite det er. Men de som bare, de kommer opp, de kommer, ja, hver det som så er alt fra, og de lorst etter ødlun, og nu handler sendingen, om det er kringvarpet eller skje, eller hva det er, det er alltid nästan allt lukka nek skrampel, eller var til blanda til skje sjående. Det er dalkar.
Det viktigaste är så ja, det också är mycket. Verke och be. Watch and pray. Det här vi har varit andliga verken. Han knyter det samman, verke, till att vara likamliga verken. Men också det verke och be. Vi är be så är det andliga verken. Djävus du är be så savnar du andliga. Og be du slett ikke et lengt tøyerskøy, så dørst du andalige. Og om du slett ikke beger, slett iverhøver til å be andre mennesker, og jeg heldur elskar Guds år iverhøver, men du erst og en armøynighet, og ta det her, så er alt en stor føyd komedia fra byrjan til enda. Hendene er opp, du tar gjerra, at jeg tar gjerra her, og spela hardt og syntja og trampa. Det stinkar. Og God vil høre det. Han sier, takk at det er borster. Hør vekk vi er sånn. Hør vekk vi er sånn. Læt rattvise renna nyer som en mektiga, som en mektiga streg. Vær en gerare av Guds åre. Jeg vil en tilbyggere av Gode til at akta hans år. Og tog dagliga løyvene. Gjørst du da ikke ut i dagliga løyvene, så er det vel lykka for at du slett ikke gjekst av møte. Hvis du ikke lever godelige og er en gerare av årene og til dagliga løyvene, så er det slett stryggvande. Det er vurst sammenhenger i hva sast og hva du gjerst og hvordan du erst. Sammenhenger i middelen til og til som du sier til tryggva. Jakobs brev tåsar om at det her. Han sier at jeg vil vise at her munna trygg av gjerningen munnen. Gjerningen prekva til at tryggven er her. Gjerningen er en frukt av trunner som du hever. En naturlig frukt. Det sprøyter ut. Og til et iveskott av Guds liv ut her. Vi snakker ikke om til å være fullkommen. Vi snakker ikke heller ikke om til at det ganger lukka vel, og at man gjør det akkurat som man burde, så vel som man åtte hver affær, i røver ikke. Men det ber til han veien. Og man har nøsen at han veien. Man er ikke nøsen inna Guds sant. Nå, amen, i Jesu navn. Amen. Jeg leita i hoanen og munnen innere etter kollektivare bøn. Og ja, man til gjerningen om 4. Der ble lærersvennerne 120 av lovstående ble fyllt vi halkandan kvitsun og det. Og de møtte å gå nøye og tala av Guds år av Jerusalems gøtten, så kom forfylking. Og Peter og Johannes ble sett faster, og så ble det latt en leiser. Men så, kapittel 4, vers 23, og verande latten færa, fauret har til sitt egna samle, fellesskap, og boa fra öllum som tar fremstu prestaner og eldstu høttu sagt vi tar, og tar hørdu til, litt og tar opp sunna rød til Guds vi øynun samljaume. Øynun samljaume. Det merker samhoa, samfelt, kan man sia. Og søttu, herre, det vil sia kollektivbøn, tar bau adresen, eller saman,
Herre, tu god som hever gjort himen og gjør og skjekkven og alt som uthøy mer, som vi munne tænare tuns, Davids hever sagt, hvor løyka og inner høytene øver, hvor umyndra fafangtar loter. Vers 22, tu er sonnen og møte tunne halja badni Jesus, kvann tu hever salva, bæg Herodes og Pontius Pilatus, saman vi høytningon og falsk Israels, var savna i saman. Fyrir gjerra kvart som helst i håndtøyn og rådtøyt evråd og fyrirfram av vera gjørst. Og nu, Herre, løyt et torra høttanon, og vøyt tunnen tænaron, at vi öllum dyrvi tar med tala tutt år. Vi har ratta fram tunna hånd av grøa, tar bi dyrvi og kraft til a tala, og a god må ratta sunna hånd fram til a grøa. Og at tekjen og under med a vera gjørd vi navne høylega bandstuns Jesu. Og tagi tar at du bie, vær stegi rist. Stegi ristist ikkje. Nei, det var rist. Hvis det var rist, så var det anker som ristet det. Hvor ristet stegi? God feir, som der bau til, som der akkurat lau. Her tar vi savna i saman. Da kom han lytt til hjerskjolt i altså. Og tar vår atler filter vi halgandanon, og tar tala og Guds år vi derve. Vers 33, og vi miklar kraft, bauru apostlaner vittne opprøsten herrans Jesu. Da fingu kraft i gjerningen 2, så kom forfylking, og tar bau atter kollektivt, og var filter, og det kom hjerskjolte, og så tala der vi miklar kraft. Da fører fra kraft til kraft, fra nøye til større nøye, årsak av forfylking, og årsak av møyre bøn. Ikke årsak av glimpre og sjontje, og kavalattarøye, og danse, og drama, og ætlen svasse, og reiva gasse. Nei! Der bau, gjer tid det samme, og Jesu navn. Amen.